Aloha og velkommen til Ukulelesnakk, en podcast for deg som spiller ukulele. I denne episoden skal dere få bli bedre kjent med Amund Doseth Bjorli. Han kommer fra gården Bjorli øverst i Gudbrandsdalen, og bor nå i Oslo, hvor han studerer norrøn og keltiske fag på Blindern. Etter mange år i band startet Amund sitt eget soloprosjekt som heter The Wooden Brain. Sjangeren kan bli beskrevet som psykedelisk folktronika, og i det uttrykket har etter hvert banjolelen fått en naturlig plass. Jeg møtte Amund ved Sognsvann i Oslo for å ta en prat. Takk for at du ville være med i podcasten. Jo, takk for at jeg fikk komme. Jeg ble jo litt kjent med deg i forbindelse med at du spilte på Oslo Ukulelefestival. Jo, det var gøy å få være med på. Det var veldig gøy å ha deg med. Hvordan var det du kom bort i festivalen? Det var en Facebook-venn som satte seg som going på det, så syntes jeg at det så interessant ut. Så bra. Hvordan kom du bort i ukulele? Den første ukulelen jeg kjøpte jeg vel egentlig på grunn av at det var et billig musikkinstrument. For ja, jeg og en kamerat drev og spilte inn litt forskjellig musikk hjemme, og da ble det sånn at den samlet på litt ting å lage lyd med. Før det så har jeg spilt bass og gitar da i forskjellige band. Når var det du startet med musikk? Aller første punkband som jeg startet med noen venner var på barneskolen, var det 11-12 år. Men første bandet som jeg spilte ute med i noe særlig grad, da var jeg vel 18 der omkring. Du sa punkmusikk? Var det der ja, du startet? Ja, det begynte der. Ja. Senere litt tyngre i metal, men etter hvert så spilte jeg også litt lettere rockat da. Nå spiller jeg ute alene, da går det en slags elektronisk musikk der banjolelen altså etter hvert har blitt en viktig del av live-oppsettet. Der og kommer det inn det at den er et lite og lett instrument, så når den spiller alene og heller han ikke har bil som tar offentlig transport, så er det veldig greit med et lite og lett oppsett, så med banjolele og de instrumentene jeg har, så får jeg meg alltid en bag da. Et soloprosjekt, ja. Ikke sant, som er litt sånn elektronisk musikkinspirert. Ja. Hvordan har du begynt å jobbe med det? De aller første elektroniske tingene jeg lagde var i 2004, 2005 kanskje, bare som litt eksperimentering og utforsking av programvare der, rett og slett. Så har jeg fortsatt med å lage musikk på egen hånd ved siden av å ha vært med i forskjellige band i løpet av årene. Og da etter hvert plukket opp ting litt sånn tilfeldig underveis. Jeg begynte å lære meg å spille tangent etter å ha funnet et Hammond-orgel veldig billig på brukt butikk. Så da slo jeg til på det før jeg visste hvordan jeg skulle spille på det, da, men det kom etter hvert. Mm. Lærte du det da på egen hånd, eller? Ja. Leses opp på det og så litt YouTube-videoer, så lærer den seg alltid det grunnleggende på ting i hvert fall. Det er kult. Hvordan er det du har lært å spille ukulele? Er det også selvlært, eller? Det er jo et visst overlapp
når han kan også spille gitar fra før, men men ja, det jo også litt annerledes, men ja, det selv lærte jeg, ja. Jeg skjønte at du hadde liksom jobbet litt med dette soloprosjektet på egen hånd, og så kjørte du ut på scenen for første gang et årstiden siden eller noe? Ja, det stemmer. Hvordan gikk det? Det gikk bra. På den første gangen jeg spilte, så ble det litt sånn... der var det rent elektronisk, da, og så hadde jeg glemt å ta med... Eller jeg hadde tatt med feil... strømadapter til et par av boksene mine, sånn at det ble ganske nedstrippet lyd, men det virket at det folk liket det. Det er kjekt å se da. Så kult. Men hvordan er på festivalen så spilte du jo akustisk med bare banjolele. Ja. Men hvordan er oppsettet ditt når du spiller med fullt rigg da? Da er det jeg bruker at program som heter Nanoloop på iPad. Det er på en måte den hel tempoet, og jeg har skjelettene til låtene der på en måte, med rytmer og litt synter og samples. Og den er synkronisert med to små billige synter fra Korg. Så lager jeg loops med dem og spiller banjolele over det da. Ditt som ligger ute på banken, for du har et album ute. Ja. Det var veldig spennende. Ja, takk for det. Veldig annerledes musikk. Hva er det du blir inspirert av når du lager musikk? Hva tenker du? Jeg bruker en del lyder fra naturen, for det har med årene blitt veldig glad i teltliv og det er det hele tatt være ute. Så det er en del av det, naturen, og jeg prøver å lage en litt sånn organisk vri på elektronisk musikk. For selv om jeg liker det kaldt og mekanisk, så er det fint med litt varme i det også. Når du lager musikken, hvordan går det frem da? Starter du på banjolele, eller starter du med en loop, eller...? Tidligere så hadde jeg aller mest begynt med en rytme eller en basslinje, så det har begynt på den enden. Og da ja, begynne med en rytme eller en loop, og så gradvis fylle ut det, og da har banjolele oftest vært omtrent det siste som kommer på plass. Men på det jeg driver og spiller inn nå, så er den litt mer... der har det begynt på banjolele alt jeg har så langt. Og det merker han også på en måte i lyden på materialet, det er litt mer, skal han si, rockeorientert materiale nå. For akkurat banjolele? Det var når det var Døla Jazz i Lillehammer for noen år siden, så hadde de den i vindusutstillingen på Fretex der, så jeg stakk innom og spurte om jeg kunne få kjøpe den. Så da sto jeg på plass når de åpnet etter
festivalen, for den skulle stå fremme i vindusutstillingen mens det var da, så jeg kunne få komme og kjøpe den deretter. Det var jo morsomt å ta med og spille et rent banjolele sett på ukulelefestivalen da, for å se om den står seg alene uten den polstringa, en kan si det elektroniske her med vanligvis, er for det er jo på en måte litt sånn litt sånn gardering, ikke sant, for med mange elementer som går på en gang, så er det ikke så lett å catche hvis det skjer noe feil. Mens når den har kun det instrumentet, så er det mer sårbart, på en måte. Hva tenker du fremover? Hvor tenker du The Wooden Brain om et år eller to? Ja, altså det er jo jeg kommer jo til å fortsette å spille alltid, tenker jeg. Og så er det jo gøy å ha fått begynt å spille litt ute. Så ja, det er vel det da, håper på å få litt flere oppdrag ute. Vise frem musikken til folk. Hvor kan folk følge deg eller finne ut om konsertene dine? Det vil jo være på Facebook-siden The Wooden Brain. Så man kan følge med der, og så legger du ut, så forhåpentligvis blir det litt mer spilling fremover da. Ja. Og jeg jobber også med nytt materiale som jeg etter hvert kommer til å legge ut på Bandcamp-siden med da. Det var liksom veldig mange forskjellige inspirasjoner fra veldig mange forskjellige sjangere. Og så setter du sammen til ditt eget. Det er et ønske om å på en måte musikken en hører på utgjør jo en, i hvert fall for meg, en stor del av personen, sånn at prøve å fange alle de sidene i musikken er et mål. Du har hørt podkasten Ukulelesnakk, en podkast for deg som spiller ukulele, med meg, Stine Lindseth. Tusen takk til Amund Doseth Bjorli som stilte opp. All musikken du har hørt i denne podkasten er hans egne komposisjoner. Mer om Amund finner du ved å søke opp The Wooden Brain på Facebook, SoundCloud og Bandcamp. Tusen takk for at du hørte på.